Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, riktig god lørdag. Det blir nesten litt feil å si god morgen, og nesten litt feil å bruke Grieg her også. Men, ja, jeg har i hvert fall lastet opp en kaffeblogg, så jeg har i hvert fall brukt morgentimene til noe annet enn å huske på å ta denne her morgensnutten. Det glemte jeg ut. Ja. Det er så dere ser ikke verdens beste vær. Ja, langtidsvarslet, det er jo begrenset interessant. Siste dagen vi lager vedblogg her er jo i morgen. Så skal vi jo av gårde. Vedbloggen kommer jo tilbake igjen da. Men det blir halvannen ukes pause da, noe sånn cirka. Hvis vi ikke blir satt i karantene da på Gran Canaria, jeg håper vi ikke det da. God morgen, herre vær fra Strømmen. Ja, det er lørdag i dag, og det ser akkurat likt ut i går. Det har vært rundt en 6-7 minus i natt, så, men det skal ikke være mer enn 2 pluss her på dagen. Vinden skal komme fra sør i dag også, men cirka 2 meter i sekund. Det er ikke noe sånn særlig. Ellers så blir det ikke sol, det kan du be, ja, han kan jo dukke opp, det kan være sånn halvskyet, ja, han kan dukke opp, men utover ettermiddag så skyer det i hvert fall til igjen, og blir regn i kveld, så det blir jo mildere utover dagen. Er noe jeg glemt? Ja, sola, 6:01, går den og legger seg i kveld. Ha en riktig god lørdag, hei. Ja, riktig god lørdag. Velkommen til Merida og en vedblogg. Nest siste. Ja, kanskje jeg får lagt en på mandag også, jeg vet ikke. Og sikkert en veldig kort en. Vi får se. Men i morgen er i hvert fall den siste som har sånn normalt format. Ja, vi skal jo reise. Og som dere vet, så er jeg jo litt bekymret for det hele. Uansett hva nettavis du går på, eller om du går på NRK-trollet, så snakker de jo ikke om noe annet enn koronaviruset. De gjør ikke så mye av i kaffebloggen i dag, men snakker en del om helsevesenet. Så det blir jo nevnt da. For det er jo de som sprer koronaviruset mest i Norge. Ja, nå har ikke jeg lyst til å snakke så veldig mye om dette koronaviruset. For det gjør det jo mer enn nok andre plasser, som sagt, altså. Både nettaviser og NRK-trollet. Akkurat nå så begynte jo i våre dager, jeg hørte begynnelsen. Og så skulle de begynne å snakke om koronaviruset. Og da gikk jeg ut i stedet for. Men de gjør vel det samme i ukesluttet også, da. Det ble vel også om koronaviruset. Også om hvor trist det var at skifesten i Holmenkollen ble avlyst. Men som sagt, la meg nå ikke snakke så mye om koronaviruset her nå. For det er jo mer enn nok om det. Snakk en del om helsevesenet. Det er en tekst fra Ragnar Kisten i dagens kaffeblogg. Dere kan jo få se den her også i slutten. Men dere bør jo se dagens kaffeblogg uansett, altså. Og der er det også en bra video fra Knut, hvor han stiller noen spørsmål om det norske helsevesenet. Ja, dere vet min mening om det norske helsevesenet. Det er både dyrt og dårlig. Og ja, skikkelig overvurdert.
og alldeles ikke gratis for brukerne, sånn som de fleste som aldri har prøvd det, tror. Nei, det er faktisk ganske dyrt. I tillegg er det for så vidt ganske skal vi si. De kan ikke det de holder på med. For å høre mindre om dette koronaviruset, så skiftet jeg i går over til P2 og hørte på Abels tårn. Og der fikk jeg jo en sjokkerende informasjon om det norske helsevesenet. I Norge er det, i likhet med Sverige, en rekordepidemi av narkolepsi. I Danmark derimot, der er det ingen økning i antallet som har fått narkolepsi. Så hva er da forskjellen mellom Norge og Sverige og Danmark? Hvorfor er det i Sverige og Danmark at det er en narkolepsi-epidemi nærmest? Og hva husker jo svineinfluensaen? Det var for noen år siden. Det ble jo sånn hasteutviklet en vaksine mot den. Den ble aldri egentlig helt godkjent, mens svenske og norske helsemyndigheter de anbefalte den og brukte den, så gjorde danske myndigheter ikke det. De syntes ikke det var forsvarlig. Så dermed er det riktig å hevde at norske helsemyndigheter har påført en rekke nordmenn narkolepsi med å bruke en uprøvd og farlig vaksine. Det er norske helsemyndigheter det. Ja, hvis du vil høre hele det sjokkerende programmet, så går du bare inn på NRK sin nettradiospiller. Så ligger det på Abels tårn. Jeg vet ikke hvordan de har kategorisert det. Det er jo sendt under Ekko på P2, men jeg vil jo tro at det går an å søke bare på Abels tårn. Eventuelt Abels tårn P2 med Ekko som tillegg til søkeordene, jeg vet ikke. Jeg hørte det nå i hvert fall direkte, det må ha vært i går det. Jeg tror det er fredag, så er dagen for Abels tårn. Ja, her får vi en sånn halvveis bra dag i dag. Ikke så verst. Ja. Vi skal se litt hva Knut Bale med. Svarene på spørsmålene hans, de får du i kaffebloggen. Det samme også gjelder Ragnar Kristen, blir også kommentert i kaffebloggen. Ha en riktig, riktig god lørdag, alle sammen. Langt der vest, ved Santa Fe. Hei venner, jeg var akkurat ute, og været er ganske bra, men nå kom jeg jo akkurat inn igjen, og må bare sjekke hva du holder på med her. Se på de. Ligger og koser seg. Ja, men jeg ville spørre, se her, jeg får de sånn individuell behandling. Ganske deluxe. Men jeg ville spørre om det var noe jeg ikke skjønte, for jeg så på nyheten, og så var det sånn 350 nye tilfeller av korona på Oslo Universitetssykehus. Så da tenkte jo jeg plutselig, da må de vel bare stenge hele sykehuset. Og så googlet jeg det, og så, nei da, det var 24.000 ansatte ved Oslo Universitetssykehus. Visste dere det? Dere gjorde kanskje det. Men det visste ikke jeg. Så dere som er i Oslo med jevne mellomrom, kanskje noen forteller meg hvorfor i all verden trenger 24.000 ansatte. Ja, og så var det altså 23 milliarder i det var årlig budsjett. Så det er jo en god million, eller en snau million, unnskyld, per snute. Nei, nå skjønner jeg jo at det er andre kostnader enn bare lønninger til å drive. Men det var ganske imponerende. Det faktisk største
største sykehuset i Nord-Europa. Så er nordmenn spesielt syke. Vel, hør, nå har jeg snakket meg vekk. Og som dere ser, så... Ja. Har vi ikke noe bedre, så kan vi i hvert fall bake brød. Ok, ja, jeg er fremdeles... Nei, jeg er ikke sikker. Jeg er helt koronafri, det er jo... Ok, nå ser jeg i morgen. Ha det bra. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Anarki! Jeg håper fastlegeordningen blir lagt ned. Den fungerer dårlig i mitt tilfelle, og jeg har hørt om leger som vil bort fra sin stilling uten å ha mulighet til det. I alle tilfeller så har jeg vært sykemeldt 50% den siste tiden. Fikk svimmelanfall for noen uker siden. Første dag var det voldsomt og jeg kastet opp. Etter hvert stabiliserte det seg noenlunde, men med forverring ved anstrengelser. Gikk til fastlegen, som for tiden er en vikarlege. Hun konkluderte med krystallsyken superraskt og tok noen tester uten å påvise noe. Fikk beskjed om å ta noen øvelser og en regning på 150 kroner. Det var det. Gikk på jobb og følte meg dårlig. Fikk også verk i ørene. Fikk anbefalt en privatlege og gikk til han. En inder. Han tok flere tester på meg, anamnese, og 5 glass med blod. Han mente det ikke var krystallsyken, og bestilte time til MR. Da prøvene kom tilbake fikk jeg påvist for høy blodprosent, og mangel på D og B9-vitaminer som jeg visste fra før. Han hadde ingen problemer med å sykemelde meg, 100% første dagen. Etter å ha vært i konsultasjon en halvtime, og med alle de prøvene, fikk jeg bare en regning på 500 kroner. Da jeg kom tilbake og han gikk igjennom blodprøvene tok han bare 155 kroner. 5 kroner mer enn fastlegen, og med så mye oppfølging. Han forklarte at han ikke har samvittighet til å ta mer, og at andre leger tar betalt uten å gjøre noe ting. Det grenser til ulovlig, sa han. Nå er jeg sykemeldt halvt, og merker hvordan svimmelheten kommer tilbake når jeg jobber og anstrenger meg. Takk og lov at jeg har han. Sist gang da han skrev sykemelding tok han 250 kroner. Ikke avskrekkende for en privatlege det. Har vært borti de som tar 1500 kroner for 10 minutter. Fikk dessuten påvist bindevevsykdom. Så nå har jeg fått forklaring på muskelverk og hvorfor jeg hadde så vondt i ryggen i fjor at jeg nesten ikke klarte gå. Da fikk jeg beskjed av fastlegen om å ta en smertestillende og gå en tur. For ryggproblemer var helt vanlig. Norsk offentlig helsevesen, kjøss meg i ræva. Anarki! If you don't have any art, you're pretty much lost.